sono svolto consiglio del Uso Bolli, cui dice che no, ma questo è il video per la mia opera di Fiorisa Sonia, che è un bella per Uso Bolli. Spiegamo tanti per Uso Bolli.
Daniel Lorne, men Lorne, den nette røring på Oslo Volley. Det A6. Vi kan også nevne at stor volley i den andre kvartfinalen, de har slått Kohl 3-0, og Øksil har slått Kristiansand 3-1. Følge USA, ikke helt ferdig, men de stiller sluttetokken 14 i Førehuset. Thank you.
Da tar vi med timeout. Oslo Volley leder med 3 poeng, 13-10. Jeg sa i stad at det andre kvartet av denne, der har stor volley slått Koll 3-0, og Øksi har slått Kristiansand 3-1. Førde USI starter klokka 14, så vi skal få med resultatet, og i Førde så er det USI som har vunnet 3-1. Oslo Volley, 16-12. Som jeg nevnte, i den andre kvartfinalen, så var det USI som slo Førde 3-1 i Førdehuset.
Hennes blir i lättvatt. Och brinnen har den in på. Det är Aron Fyrnes som sömmer. Postlinjen 22-16 tar linjen sin andre tarjon. Da skal vinneren bytte spille. Da utenvarer åtte. Da blir jeg huskåndes og inn på nummer 12. Første gang i vinnenshallen, Ragna Jøndal. Ragna Jøndal kommer fra Ellingsen.
Sõel. Det er 19-24.